Velkommen. For det første så er jeg fantastisk glad for lovsangsteamet. Lisbeth Bjørn, Eivind og Dag. Fantastisk at de med oss. Fantastisk her i lovsang. Og jeg også fantastisk glad for å ha Solfrid og Lisbeth med oss. Så vi, jeg var sikkert derfor jeg glemte at du så vant til at du en del av oss. Så vi så takknemlige og så forventningsfulle. Så jeg veldig for en kurs som var her i oss. Vær så god. Kjære Jesus. Jeg håper denne lyden her grei. Går det greit for alle? Kjære, jeg skal bare prøve å få huet opp og beina ned. Går det bra? Det rette jula handler om. Det Guds nærvær. Gud med oss. Immanuel. Jesus som kom for å være sammen med oss. Og det var bare begynnelsen. Og i kveld så er det fredag. Og vi har egentlig en hel helg foran oss, så du kan regne det som bare begynnelsen. Men hvorfor vente med alt til siste kvelden? Det er noe med det, det ikke så ofte at jeg akkurat her. Og jeg tenker, så hvordan var det sist jeg var her? Jeg husker en av gangene jeg var her, som jeg, det var ville tilstander. Og så har jeg liksom tenkt det i etterkant, så tenkte jeg, Solfrid, du må ta deg sammen, du kan ikke røre så fælt. Du må liksom oppføre deg ordentlig, du kan ikke bare ligge på gulvet og rulle rundt, liksom. Du må liksom prøve å være. Og så kjente jeg på det før jeg dro oppover, så tenkte jeg, åh Gud, vær så snill, og la meg slippe å tenke at jeg må være fornuftig. Fordi at det er utrolig kjedelig. Vær så fornuftig hele tiden. Da står det at vi skal være som barn, sant? De av dere som har fulgt med har jo skjønt at jeg har steget i gradene i det siste. Jeg fikk jo en hilsen på Facebook som lurte på hvordan jeg kom til å være når jeg kom opp hit som mormor. Ja, jeg tenker, ja, nå har jeg virkelig grunn til å flate ut fullstendig. Å være et godt forbilde for barnebarnet mitt. Om hvordan vi skal leve og vandre med Gud. At det ikke er tørr kristendom. Og jeg fikk lov at han skal hette Lukas Edvin, og den første dagen jeg fikk møte han, så sitter mammaen og sier at tenk det, Lukas, for en mormor du har. Du kommer til å bli med på så mye stilig. Du kommer til å reise verden rundt med mormor. Og oppleve så allerede har min datter profetert over sitt barn. At han skal være en del av teamet. Så det er litt tidlig enda. Han sover for det meste, men bare vent. Bare vent. Det er noe med det å fostre neste generasjon helt ifra første blikk. Rett og slett. Det er den biten der. Kjære Jesus, jeg prater egentlig for å prøve å bare roe meg ned, for det var liksom bare så sterk lovsang, og det var så, jeg tenkte, kjære Gud, jeg må prøve å få sagt noe fornuftig. Som jeg sa, så reiste jeg opp hit, så tenkte jeg liksom på dette her med hvordan det har vært her sist, og hvordan det er at jeg har prøvd å være fornuftig, og så har jeg prøvd liksom egentlig, og fordi at det er noe med det der med at du, jeg har jo lyst til å si noe da, ikke bare på en måte kjenne at jeg ikke har full kontroll alltid. Jeg er egentlig kontrollfrik. Tro det eller ei.
Men i hvert fall så tenkte jeg, når jeg dro opp, så tenkte jeg, Gud, kan jeg få lov til å gå tilbake og oppleve igjen? Og bare være barnslig. Og bare være, og bare, unnskyld måten jeg sier det på, men bare hølge innpå med Guds nærvær. Og ikke bry meg så veldig, og bare nyte det å være sammen med de hellige, og nyte det å være i sammen med Jesus, og være sammen med dere. Og jeg snakket om på ja da, jeg vet det var på onsdag. Jeg bare prøver å si dette på en vettug måte, så det ikke bare hopper frem og tilbake som en pingpongball. Vi står, Bjørn og jeg, altså mannen min da, vi står i et veldig spennende arbeid i Hokksund. Fordi at det var, altså, jeg er fra det området, da. Og så var det jo lang historie kort, så er det så at jeg har kjent i mange år at jeg skal være med og berøre noe av hjemstedet mitt. Og egentlig har jeg ikke hatt lyst til å dra tilbake dit, fordi at jeg har for mye dårlige minner, men jeg har kjent i hjertet at det er noe Gud vil at vi skal gjøre der. Og jeg har liksom ikke kjent, for jeg har kjent i hjertet, men jeg har liksom ikke kjent at døra har vært åpen. Du vet, liksom, du tenker, ja, men jeg skal jo hit. Skjønner dere ikke at jeg skal hit? Ingen dører har åpnet seg. Alt har vært sånn, ja, jeg har fått komme på et eller annet besøk, men jeg har liksom ikke fått lov å komme tilbake igjen, da før to år etterpå. Og jeg har tenkt, i all verden, hvorfor kjenner jeg på det her? Og hvorfor er det bare jeg som kjenner det, og ikke de som inviterer meg? Så jeg har liksom lurt på det her, men det er noe med tida. Og plutselig en dag så fikk jeg forespørselen, jeg hadde vært der og preka, og så fikk jeg forespørselen, du, kunne du tenke deg, har jeg bønnehelg? De kalte det da, for det er liksom litt mer sånn, det høres så fremt ut. Og så ser jeg at, ja, så det kan jeg godt gjøre, jeg tar med noen folk. Og da ble det faktisk en del av det her såkalte teamet, altså teamet er jo egentlig bare styret. Altså, det er jo ikke noe annet. Det er vi som organiserer liksom, og ordner med, som drar i trådene. Det høres så fromt ut, men det er egentlig bare vi som drar i trådene og tar avgjørelsene for det meste. Og i hvert fall da, så dro vi sammen med folk, og da kom jo også Lisbeth og Bjørn Hofstad nedover. Og Id kom nedover. Og vi hadde en del folk som har vært i Ballangen, som også da kom den veien, så vi hadde folk fra på en måte team nord og team sør i samme stua. Og det som skjedde var at det begynte å komme folk. Og fra å være en menighet med egentlig bare to, tre, fire stykker, så kom det veldig mye folk. Og da var det tida. Det er noe med det at da var det tida. Og plutselig så begynte Gud å sende folk. I stedet for at vi dro dem etter håret. Dere må jo komme på møte. Nei, da begynte Gud å sende folk. Og de folka som kom, de var ikke A4. Det var ikke på en måte sånne som var på en måte herlig frelst og halleluja. Flere av dem var sånn der, nei, jeg tror litt på ditt og datt og Gud inni alt det her. Og det var litt alternativt, og det var litt forskjellige ting å ta. Og det ble mange veldig, veldig interessante samtaler. Og det ble noen interessante forbønnsrunder og så videre sånn, og så viste det at disse menneskene, de manglet jo undervisning, og de hadde ikke noen menighetstilhørighet og så videre. Så da var tida der. Så nå står vi midt i noe veldig spennende. Fordi at vi måtte jo bråsnu oss rundt, du kan ikke bare ha møte annen hver søndag da, og så ha et eller annet sånn, ja, ikke noe imot det altså, men ikke, du kan ikke bare ha da et misjonsmøte eller et eller annet sånt, og du må ha mat til de som kommer. Du må ha mat som er på det nivået. Liksom, du kan ikke begynne å stappe i en, liksom, en toåring, kan ikke begynne å stappe i en biff med peppersaus på. Altså, det er noe med det at du må tilpasse maten utifra hvem som er der da. Mange av disse hadde ikke tatt i en bibel engang, hadde ikke peiling. Så vi startet alfakurs. For det har jeg litt erfaring med, da. Jeg har holdt på med det i noen år, og fått å være en del av både å undervise og litt sånt. Så jeg har sett at det har vært et bra verktøy. Og det kom masse folk.
Og det var en lang historie for å komme til nå denne onsdagen, for vi har jo hatt en lang reise, vi har kommet veldig langt til dette kurset. Og det som at veldig mange mennesker har blitt utrolig utrustet. Vi har sett helbredelser, masse egentlig, helbredelser store og små, hvis du kan gradere det. Vi har sett mennesker som ikke har trodd at Gud kan bruke dem. Plutselig nå legger de hendene på folk og ting skjer. Vi har sett at mennesker har kommet i gang med nådegaver, de har kommet i gang med å bekjenne tro, altså masse som har skjedd. Og jeg tenkte jeg er nødt til å skrive opp en liste, for det helt utrolig. Ja, blodpropper har fyket, og bektrev har forsvinnet, og hva mer? Ja, det jo, ja, en fot har vokst ut. Og som følge av det at beina ble like lange, så har jo resten av kroppen følt etter, holdt jeg på å si, også blitt bedre og blitt bra nesten. Det en lang liste. Det ligger faktisk en snutt ute på nettet på det. Men det har skjedd mye, og det har skapt en oppdrift i menigheten. Det har skapt en oppdrift på at Gud på møte. Gud her og stadfester sitt ord. Gud berører oss. Og det sånn jeg tenker, altså, jeg mener ikke at alle møter må være sånn skrik og bælg og halleluja, men jeg mener det må jo være minst en og annen liten berøring, i hvert fall. At mennesker opplever at de blir berørt av Gud. At hvis de kommer og har, det vondt, at de opplever menighetens velsignelse og forbønn, og får lov å gå løfta derifra. Og hvis de kommer og har vondt noe sted, så at det minst noen har bedt for dem da. Så de kjenner seg i hvert fall elsket og akseptert, og kanskje til og med helbredet. Det det normale kristenliv, etter min mening. Og det jo det jeg prøver å forkynne og prøver å formidle, at Jesus vårt forbilde. Det Jesus som vår modell. Ikke en eller annen lærebok fra et eller annet, teologisk fakultet eller et eller annet sånt nå, om 8 veier til kirkevekst. Jesus sier, jeg vil bygge min menighet. Og da må vi ha fokusen på han. Og det som var jo det at vi var kommet til dette her emnet, da, for det jo mange emner. Jeg skal ikke gå inn på den biten der. Vi hadde en hel lørdag som var hellig ånd, det var helt nydelig. Men så kom vi da til denne her onsdagen, og da var det jo jeg som skulle undervise, og jeg skulle undervise om noe så merkelig, liksom, som et emne heter, altså, hvordan gjøre det beste ut av resten av mitt liv. Og da sa jeg en ting, og sa dette, noe som du vet, noe som du kan, noe som du har fått kunnskap om Guds vilje, så er du ikke lenger uvitende. Nå som du har fått undervisning om bønn, du har fått undervisning om Bibelen, du har fått undervisning om den hellige ånd, du har fått undervisning om disse tingene, da er du ikke lenger uvitende. Og hvis du ikke lenger uvitende, så er du egentlig uten unnskyldning. Da må det få en konsekvens, det du hører, det du opplever, det du ser. Og når du på et møte og du erfarer Gud, så får det en konsekvens. Og da det sånn, ok, jeg har møtt Gud, men hva nå? Og da jo det at Gud han forventer at vi skal leve et annerledes liv. Fra nå, på en måte, du har gått kanskje på en vei, og den har vært grei, kanskje litt kronglete, litt hit og litt dit og litt sånt, men det har liksom vært en vei. Men så kommer det til sånne veiskiller, hvor du har fått all informasjon. Du kan, du vet hva som rett, og så det på tide å velge. Og det noe med det at, det, som jeg har undervist også i kurset, det at det, fra du står opp på morgenen til du legger deg, så tar du minst 30.000 vilje, altså beslutninger. 30.000 valg i løpet av en dag, som har konsekvenser. Og da, ikke sant, nå kan du alt det her, altså dere, fleste av dere har vært på møte etter møte etter møte etter møte etter møte etter møte. Dere kan så mye. Hva nå? Hva nå? Hva gjør du med det du har fått? Ikke sant? For det kan si mange ganger så sitter man som sånne forstopp,
hjelpe kristne. Unnskyld at jeg sier det sånn, hvis du blir hårsår, så får du bare ta det med Jesus. For at, altså, vi har fått så mye, men vi får det ikke ut. Og vi vet ikke hvordan. Vi har lyst. Det skorter ikke på det, men vi vet ikke hvordan vi skal få det ut. Og så har vi så mye forskjellige, forskjellige måter å... altså, du har det der fantastiske, flotte greia som alle prater om. Menneskefrykt. Hva vil den og den si, hvis og matte, dersom matte? Tenk om jeg blir en av de gale, fanatiske, annerledes menneskene i menigheten som stikker meg ut. Hva da hvis jeg annerledes? Men vi kalt til å være annerledes, ikke i hårstiler og i klesstiler og alt det greiene der. Vi kalt til å være et helt annerledes folk. Og det noe med det at vi setter en høyere standard. Og Gud har gitt oss Bibelen som sitt ord på det med hvordan en høyere standard. Vi ikke bedre enn andre. Men vi har en høyere vei. Og det underviste jeg om på onsdag. Og det kjenner jeg, det jobber i meg, for jeg kjente det at det jeg underviste der, det slo jo meg i bakhuet. Altså, jeg får det jo selv. Altså, alt det som jeg ikke var noen av de andre som fikk det med seg, så var det i hvert fall meg. Og da gikk jeg til Romerbrevet 12. Og hvis du har med deg en bibel, så må du gjerne bli med meg dit. Vi skal lese litt. Det står veldig mye om det her med å være annerledes. Jeg bare begynner litt forsiktig mens du blar. Romerbrevet kapittel 12. Også, det blir masse med djøken om vi har mye gudsord, gjør det? Det går greit, liksom. Vi er tross alt kristne mennesker. Overskriften hos meg, det står et hellig liv. Ikke lik verden. Og det som, mens du blar da, så er det sånn at dette her med at våge å være annerledes i verden, det en ting. Det liksom tøft nok å skille seg ut i verden. Men hva må skille seg ut i menigheten? Hvem tør det? Jeg har litt erfaring på det. Det ikke alltid så morsomt. Fordi at du sier at kom som du og bli som oss. Mm. Kom som du og så sier de liksom, jeg har jo talt om det før, ikke sant? Altså, vi har ikke slik kutyme her. Er det noen som husker den? Det ikke sånn vi gjør det her. Her har vi det sånn, her har vi sånn. Så, prøver, så gjør det på en måte sånn at de prøver å presse altså godhjertet. Det jo ikke vondt ment. Men de på en måte prøver å presse oss inn i en form som de vant til. For det trygt, sant? Og så det jo noe med dette romerbrevet, det jo ikke skrivet til ufrelste folk. Det skrivet til frelste folk. Så nå har du kommet dit, du som blar. Så Paulus han sier, jeg formaner dere altså, brødre, og det gjelder søstrene, og det ikke noe visst å avskrive seg der altså. Ved Guds miskunn, at dere fremstiller deres legemer, kroppen altså, som et levende og hellig offer til Guds behag. Hvor mange som har gjort det i dag? Det ikke så lett det der. Det sånn, ja, jeg burde jo, men det jo jul snart. Dette deres åndelige gudstjeneste. Og skikk dere ikke lik denne verden. Og jeg tenker, der har vi det. Fram med knuten i nakken og skjørt og dresser og slips og jeg vet ikke alt. Det ikke det han snakker om. Men bli forvandlet ved at deres sinn fornyes, altså måten du tenker. Så dere kan dømme om hva som Guds vilje. Det gode, det som man har behag i, det fullkomne. For ved den nåde som meg gitt, sier jeg til hver og en blant dere at den ikke skal gjøre seg høyere tanker enn en bør. Men en skal tenke sindig i forhold til det målet tro som Gud har tilmålt hver enkelt. For på et legeme har vi mange lemmer, men ikke alle lemmene har samme gjerning. Slik vi også et legeme i Kristus, enda vi mange. Men hver for oss vi hverandres lemmer. Alt etter den nåde som oss gitt, har vi ulike nådegaver.
Om noen har profetisk gave, skal han bruke den i samsvar med troen. La den som har en tjeneste. La den som har en tjeneste. Fikk du med deg det? La den som har en tjeneste ta vare på tjenesten. Den som er lærer, må ta vare på lærdommen. Den som formaner på formaningen, den som deler ut gaver, må gjøre det med et redelig sinn. Og den som er forstander, må være det med iver. Og den som øver barmhjertighet, må gjøre det med glede. Og så kommer det som jeg satte som rett og slett punkter, da, men jeg skal ikke gjøre det nå. Men her, dette her er å være annerledes. Disse tingene her, det er å være annerledes. La kjærligheten være uten hykleri. Det er å være annerledes. Det er å skille seg ut. Avsky det onde og hold fast ved det gode. Det er også å skille seg ut. Ja, nei, å, har du hørt om han der, og den er så fælt dette med sånn nyheten, og uffa meg, og den er verden, og det er alt der så. Hold fast ved det gode. Vær, i min oversettelse står det, vær varmhjertet mot hverandre. Varmhjertet mot hverandre. Og det er ikke alltid lett. For sånn som det er i de fleste familier, så er det ikke alltid vi er enige om alt. Vær varmhjertet mot hverandre i broderkjærlighet. Og så står det kappes, altså konkurrer, om å hedre hverandre. Står det med utropstegn. Det er å være annerledes. Andre, de kappes om å holde hverandre nede. I verden, ute på arbeidsplasser rundt forbi, uansett hvor du er, på skole, diverse steder, så er det om å gjøre og hevde seg selv og tråkke andre ned. Men kappe som å hedre hverandre. Vær ikke lunkne i ivren. Vær brennende i ånden. Tjen Herren. Ikke hverandre. Ikke mennesker. Ikke menigheten heller. Ikke naboen din. Men tjen Herren. Vær glad i håpet, tålmodig i trengselen, og vedholdende i bønn. Dette er å være annerledes. Jeg skjønner det. Ja, jeg har jo bedt. Det skjedde ikke noe. Nei, hei. Ok. Men her står det vi skal være tålmodige, og glade og vedholdende. Kom de hellige til hjelp i deres nød. Og legg vind på gjestfrihet. Det er å være annerledes. Alle har nok med sitt, vet du. Velsign den som forfølger dere. Velsign og forbann ikke. Det er høy standard, men Bibelen setter på at vi skal være annerledes. Du skiller deg veldig ut når ikke du vil være med på det som er standard. Ikke sånn at du går der med nesa høyt i sky og sier at nei, jeg skjønner, jeg er kristen, jeg sier liksom. Men at det faktisk ikke er naturlig for deg, så du bare tar ikke del i det. Du går foran på en måte som et eksempel uten å snobbe deg opp. Så står det, gled dere med de glade. Det er vanskelig det. Jeg må bare stoppe litt der, vi er ikke ferdige der, men altså vi er sånn. Gled dere med de glade. I det siste så har jeg sett veldig mye helbredelser. Og veldig mye mennesker som har møtt Gud. Og jeg ser at mange er sånn, å ja, så fint da. Det er ingen likes på Facebook. Det er ingen søte kommentarer. Det er ingen som er liksom, ja, å! Men det er stort sett, ja, ja, hva med meg da? Og hva med de som ikke blir helbreda? Og hva med det, og hva med det, og hva med det? Det er ikke populært at noen andre får noe mer enn oss. Vi greier ikke å glede oss med de som er glade. Det er sånn, jeg husker mora mi, altså mora mi er jo en sånn, for de som har møtt og dere kjenner, hun er jo en livlig spredt, kan du si. Ganske livlig dame. Og hun er egentlig en evangelist, vil jeg påstå. Hennes gave er å be for eldre mennesker til frelse. Altså på de siste årene av livet deres. Hun høster dem inn rett før de går inn i evigheten.
Og hun har en enorm salvelse på det. Hun blir ledet på det. Og mamma bruker kanskje, kan bruke både 2 og 3 år på det ene mennesket. Hvor hun bare venter og lar seg lede av Gud. Hvor hun bare ber for hun er hjemmehjelp da. Så hun ber for puta, og ber for lakene, og velsigner, og ber liksom for speilen, og for doen, og for døra, og alt sånt. Så bare, Jesus. Ja. Og innimellom så får hun en liten samtale. Og plutselig når hun kommer til rette tida, da er tida der, og da leder den Hellige Ånd, og så får hun lede den til Jesus. Og vet du, hun blir jo så glad. Et menneske frelst, det var sånn, ja! Og mamma klarer nesten ikke å, altså mamma er en sprett, men da spretter det altså. Det er sånn, brrr, hun er helt i 100, så lykkelig, fordi ett eneste menneske har fått lov til å komme til Jesus. Og i begynnelsen i første året, så kom han løpende inn i menigheten, og nå mener ikke jeg noe negativt med egen menighet, altså ikke, vi ikke snakker ned på den, men det er liksom, men det var akkurat da, så var det sånn da, og hun kom løpende inn og bare, jeg må fortelle, og mamma liker ikke mikrofon, mamma kan ikke fordra mikrofon, men da var det sånn, jeg må få lov å komme og fortelle, fordi at det en som har blitt frelst. Og så var det så, og hun kom opp, og hun tok opp mikrofonen, hun glemte å være redd for den. Og hun fortalte, vet dere da? Og hun strålte opp og gledet seg og var så glad. Nå har han blitt frelst, nå er hun blitt frelst, liksom bare sånn, yes! Og jeg satt der og hoppet, liksom, nei, yes! Og noen andre de satt og hoppet, og andre de var, ja, hva fint det. Ha fint for deg det. Hyggelig det. Gud velsigne deg, søster. Og det som skjedde med mamma var det at hun mistet frimodigheten sin. Hun ble lei seg, fordi at hun ønsket jo å dele denne gleden med sine søsken. Hun ønsket å dele seieren, dele triumfen, dele at Jesus hadde gjort noen ting. Så det var sånn at mamma sluttet å fortelle. Nå er det andre tilstander, så det er, jeg mener ikke å si noe negativt om, altså menigheter går i bølgedaler, og noen ganger så er det ikke alltid liksom den beste temperaturen, og så stiger det. Så det var en tid, men mamma sluttet å fortelle. Hun sluttet å fryde seg og glede seg, det hendte bare med at hun ringte kun til meg og fortalte det. Og så frydet vi oss sammen. Men det er noe med å glede seg med de glade. For du har del i seieren. Du har del i det. Det har kanskje vært noe du har vært med og bedt for, det er din seier også. Sant? Og det er ikke farlig å være glad med de glade. Og så er det å gråt med de gråtene, står det også. Nei, men kjære venn, nå har han grinet så lenge, nå får han klare seg selv. Jeg husker en historie jeg hørte om Ludvig Carlsen, hvor han kom inn til et umulig tilfelle på en som var på evangeliesenter. Kom inn i rommet der, og sa, vi vet ikke hva vi skal gjøre med han her, for han bare gråter. Han bare gråter og gråter, vi vet ikke hva vi skal gjøre med han. Ludvig, du må hjelpe han. Og Ludvig kommer inn i dette rommet. Så blir han stående i døråpningen en liten stund, og så hører han at denne mannen gråter og hulker og gråter. Så tar Ludvig Carlsen av seg skoene, så krabber han opp i senga og legger seg ved siden av denne mannen. Og så gråter han sammen med han. Og så får han lov til å føre han inn i gleden i stedet. Det er noe med dette her med at vi er annerledes. Vi reagerer annerledes. Vi tenker annerledes. Vi føler annerledes. Fordi vi ligner på Jesus. Vi er skapt i hans bilde. Ha ett sinn innbyrdes. Ouch. Trakt ikke etter det høye, men hold dere gjerne til det lave. Vær ikke selvkloke. Gjengjeld ikke noen ondt med ondt. Legg vind på det som er godt for alle menneskers øyne. Altså, om det er mulig, han skjønner det er vanskelig. Om det er mulig, da hold fred med alle mennesker. Hvis det er mulig da. Og så legger han til så langt det står til dere. Feif for det eget dør. Sørg for at i hvert fall du holder fred med alle mennesker. Om det er mulig.
Det holdt fred med alle mennesker. Hevn ikke dere selv, mine kjære, men gi rom for vreden. Og her står det stjerne hos meg, og der står forklaringen, overlat saken til Guds vredes dom. La Gud dømme, altså. For det står skrevet, hevn hører meg til. Jeg vil gjengjelde, sier Herren. Om din fiende er sulten, jeg vet, jeg synes det er litt vanskelig å svelge dette her. Jeg synes det noen ganger, altså, jeg tenker, altså, Bibelen er rimelig radikal på det å være annerledes. Om din fiende er sulten, så gi ham å ete. Skal jeg gi ham mat da, liksom? Hallo? Det er nok med at jeg liksom skal elske den, skal jeg fore nå? Skal jeg åpne kjøleskapet mitt, liksom? Om han er tørst, så gi han å drikke. Du er litt annerledes hvis du gjør det. For når du gjør det, samler du glødende kull på hans hode. La deg ikke overvinne av det onde, men overvinn det onde med det gode. Det er kanskje ikke sånn helians og preken med helian og ill og de der greiene der sånn. Men Bibelen er vår rettesnor. Bibelen er vår standard. Bibelen er bruksanvisningen på hvordan vi skal få lov til å leve et annerledes liv. Og når vi er lydige, og lydighet er bedre enn offer, når vi er lydige imot skriften og velger en høyere vei, uten å være snobbete og bedrevitere og et eller annet sånt der som om vi har skjønt og ikke alle andre. Men hvis vi velger å gå den veien, så vil han lønne oss. Og når du gjør det i det skjulte, så vil han lønne deg i det synlige. Det er ikke sånn, ja, nei, og i dag så var jeg så flink, og i dag ga jeg etter det, og i dag gjorde jeg sånn, og i dag var jeg det og det. Men du gjør det fordi det er naturlig for deg. Fordi Jesus bor i hjertet. Hvis vi følger oppskriften fra Bibelen, så står det jo også da, jeg må jo dit en tur, det står jo det, hver andres. Drikk dere ikke full av vin. Vær annerledes. Vær annerledes. Våg å være annerledes. Ja, men alle de andre gjør det. Ja, hva så? Ikke la deg presse inn i menneskers form og tanke. Så kommer han med en bedre løsning. Den liker vi. Drikk dere ikke drukne av vin, står det. Drukne. Men bli fylt av hva? Ånden, ja. Bli fylt av ånden. Og når du gjør det, da blir du i hvert fall annerledes. Det er derfor folk er så redde for den hellige ånd, vet du. Det er fordi at får han tak i deg, får han viljen sin med deg, så stikker du deg ut som en sår tommel overalt. Du kan ikke skjules. Du blir som den der byen som ligger på et fjell. Du kan ikke skjules. Det er, du blir som en sånn der sånn fakkel midt i alt sammen. Så du, uansett hvor mye du prøver å gjemme deg, så gløder du allikevel. For det er noe på innsida. Du prøver å blende deg inn som en annen kameleon og prøver å være som alle andre, men du er ikke kalt til å være det. Du vil alltid bli så sliten av å prøve å bli godtatt og bli godkjent for å være noe som du ikke er født til å være. For du er født til å være annerledes. Noe helt annet. Og jeg tenker, for et privilegium det er å slippe og måtte gjøre som alle andre har lyst til. Jesus sa han kom for å sette oss fri. Ikke fri til å gjøre
liksom all verdens galskap, men fri til å følge en høyere vei. Fri til å velge. Fri til å velge, vet du hva? At jeg går denne veien, ja. Ja, men så treig du da. Du må jo henge med oss. Er du fra Sirumpen? Da har du blitt helt fanatisk nå, da. Ja, og så? Hva så? Hva har du med det å gjøre? Jeg får høre det ganske mye, at jeg annerledes. Og det ikke alltid de sier at det så positivt. Men jeg tenkte, jeg vil heller være annerledes og oppleve og smake og kjenne Guds nærvær. Og oppleve tegn og under og mirakler. At mennesker blir satt fri ifra grusomme smerter. At mennesker som sitter med diagnoser som forferdelig, alt fra schizofreni til jeg vet ikke hva, som bare kaster absolutt alt av medisiner og sier jeg fri. Jeg vil heller ha det. Og så får jeg få litt kritikk på at jeg annerledes, at de får kalle meg fanatisk eller gæren. Men jeg vil ha det, for jeg lever for noe høyere, og det håper jeg du gjør også. Jeg lever ikke for å tilfredsstille hverken folket der ute, eller folket i kirka, eller folket eller familien. Jeg lever fordi jeg ønsker å leve Guds livet rent. Det så herlig, vi har en som går i menigheten hos oss, eller hun om hun var medlem, jeg ikke sikker på, men hun nå en av familien da. Men i hvert fall det så herlig, fordi at hun har tidligere hatt litt problemer i forhold til rus og sånne ting da. Og så sier han at vet du, skjønner at jeg må ha det rent. Jeg må ha det rent. Du har tidligere da vært ute i, liksom, altså, kan si, hvis du har vært ute for litt sånn, hvis du har holdt på med litt rus og sånt nå, så det faktisk veldig farlig. Hvis du får urent stoff, sant? Da, det kan du dø av. Og hun sier når det gjelder Gud også, jeg må ha det rent. Jeg må ha rene folk rundt meg. Jeg må kjenne at det rent det de kommer med. Og hun har opplevd noen helbredelser og litt sånn forskjellige ting i det siste, og det så utrolig herlig, for at her om det, altså, det forteller vel egentlig noen andre, for det var ikke jeg som var vittne da, men jeg hørte jo denne her historien, dere kan spørre Lisbeth etterpå om det sant. For Lisbeth her, hun så det at plutselig så ser jeg at dette her menneske, hun jo litt sånn fri. Så hun står på bussholdeplassen med musikk på øra og bare danser, bare helt sånn, bare helt der borte. Og sånn, så storkoser seg med musikk da. Så var jo godt synlig for hele verden. Og Lisbeth ser på avstanden og bare ler, ikke sant? Og bare sånn fryder seg da, over det synet av å se dette mennesket stå på en bussholdeplass og bare synge og kose seg og bare nyte musikk. Det var vel lovsang da. Men ikke sant? Og så hun ler, og så går hun jo bort der, liksom, og så liksom, ja, og så, ja, men du må jo skjønne, jeg jo helbred, jeg jo fri, ikke sant? Det den der, wow, jeg har grunn til å være glad! Andre, vi vet du, vi står der, kommer bussen snart. Jeg er glad. Altså, jeg mener ikke at alle skal være så gærne, men vi må ikke være sånn at vi ikke tør å være oss selv. Og vi må tørre å følge skriften på disse tingene og være annerledes. Velsign de som forbanner deg. Vær ikke en sånn som sitter og baksnakker og sånn og sier ikke dere gjør det da, men det jo de som gjør det også. Og det jo, vær ikke en sånn som alltid, åh, det så smått og dårlig, og hvis jeg bare hadde. Ikke vær en som syter og klager, vær glad, vær takknemlig. Ja, men du vet ikke hvordan jeg har det, Solfrid. Ja, men du vet jammen ikke hvordan jeg har det. Heller skal jeg bare fortelle deg. Ikke prøve å gå i mine sko, da. Det ikke alltid så morsomt. Men vi velger en høyere vei. Og vi velger å la oss fylle av ånden. Slik at vi vandrer i ånden. Og når vi vandrer i ånden, så fullfører vi ikke kjødets lyster.
Og når du vandrer i den hellige ånd, så blir du litt mer sånn at du... hva var ordet da? Det var noe jeg spurte, hva skjer når man blir fylt av den hellige ånd? Jo, det var noe som sa, da mister du alle hemninger. Hva skjer hvis folk drikker litt for mye? De mister alle hemninger. Og du, verden, og behagelig det er. For når du mister hemningene dine, så tør du å be med folk til frelse. Når du mister hemningene dine, så tør du å snakke om Jesus. Når du mister alle hemninger, så tør du å stå på en bussholdeplass og danse hvis du har lyst til det. Når ikke hemningene hindrer deg, men da må du bli fylt av ånden, sånn at du vandrer i ånden. Og da er det plutselig en helt annen verden. Og da vil ånden minne deg på disse tingene her. Jeg skal snart avslutte, jeg skal bare gå inn for landing, for det er liksom ikke sånn, åh, la oss liksom heise opp nå, masse hellige åndsgreier, så skal alle ligge og rulle etterpå, alt mulig sånt. Og vet du hva? At Jesus er ikke avhengig av hva jeg snakker om. Han er avhengig av hvor sulten du er. Så et ettermøte, det er avhengig av din sult, det er ikke min. Og ikke hans i hvert fall, for han er alltid klar. Men det er noe med dette her med at å minne hverandre på Guds standard, på hvordan vi behandler hverandre. Og det var et sted som jeg må bare ha med det, for jeg synes det var så utrolig bra. Og kanskje ikke du synes det, men det bryr jeg meg ingenting om, for det jeg skal fortelle deg likevel. Det var så utrolig flott, for det var et sånt kjempested. Det var et sted i USA, eller hvor det var. Et eller annet sted de snakket om engelsk. Det var et kjempemøte. Og så var det da noen som sleit med noen greier, og så sier han det. Og så sier han predikanten det at, ja, dere som sliter med det og det, reiser dere, og så videre, sånn, ja. Og så sa han det at, dere som står rundt, som har dere sak i orden med Gud, og med de rundt, ikke bare liksom, åh, jeg frelst, halleluja, men faktisk har oppgjort sin sak med de som er rundt, dere skal være med og legge hendene på og forløse helbredelse inn i livet på dem. Og dette her er med at vi må faktisk ha det sånn at det står noe om dette, at når du kommer med et offer, en offergave, og du kommer på at du har noe imot noen, så skynd deg å gjøre opp, og så kom tilbake. Sånn? Du er velkommen tilbake med en gang. Så fort du bare har lyst. Men liksom, ordne opp, og så kjør på. Og derfor så tenker jeg at vi må snakke litt om disse tingene, vi må være ærlige, vi må si hva sier Bibelen om det. Og så må vi være bånd ærlige overfor Jesus og si at, vet du hva, du og jeg, vi har det helt topp, men jeg og den der, vi har det ikke helt bra. Så nå vil jeg ordne opp i det, Jesus, og i det øyeblikket du gjør det, så er det bare å løpe rett inn i fanget på Jesus. Så vil han følge deg på en helt ny måte. Men jeg tenker mange ganger, så tenker jeg, å herligheten, jeg har jo sikkert, altså man skal ikke drive og leite etter ting som er gærent, for det er helt feil. Men hvis den hellige ånd minner deg på noe, så bare rydd opp da, gå videre, ikke heng opp i det der. Så bare bli ferdig da. Eller sånn. Og gå videre. Nå skal vi gå over i den ettermøtebiten, og det som er at jeg har sett så utrolig mange folk har blitt helbredet i det siste, så hvis du er syk, så vær så snill da. La meg få lov å eksperimentere litt på deg, eller en av de andre. Vi må få lov å øve i menigheten. Vi skal jo be for folk der ute, vi må kunne øve i menigheten. Tenk å late som vi kan dette, for det kan vi ikke. Dette kan ikke vi i det hele tatt, det er Jesus som kan dette. Men vi kan øve på hverandre. Og så kan vi be for og med hverandre, altså om du ikke er syk, halleluja. Det finnes jo nesten ikke folk som ikke er syke her. Det er jo alle er jo syke nå. Det er inn det. Men det er jo så bra, for da har vi jo mange å eksperimentere på. Da kan vi lære oss å be for syke, så vi kan dette her til vi kommer ut på gater og streder. Så det er helt tomt. Så jeg har lyst til det at i ettermøtet, at hvis du er syk, uansett, så tenker jeg, ja, nei, men det er jo bare litt snufs i nesa. Ja, hva så? Det irriterer deg, går jeg ut ifra. Så ber vi for syke, og så ber vi også om at du skal bli dynket i hellig ånd hvis du har lyst til det, eller altså hva som helst. Vi må ikke ha møter uten at vi slipper løs den hellige ånd.
Vi kan ikke ha møter uten at vi møter Jesus. Vi kan ikke ha møter, altså det ikke noen gudstjeneste når ikke Gud på møte. Altså, ja han i bygningen, nei, han i deg. Og dette her bare opptrappinga, ikke sant? Dette opptrappinga. Hvis noen har sett plakaten, så det faktisk bilder på to, det bildet, to bilder der. Og jeg har fått spørsmål, hva betyr det? Ikke jul? Skal vi ikke ha en juleplakat, liksom? Men du skjønner det at det, alle de andre har juleplakater, det har ikke vi. For vi, at vi tror på en voksen frelse, vi vet, som døde og stod opp igjen og alt det der. Og så, på den plakaten så det bildet av en masse vann. Og det ikke lett å få til, skal jeg bare si det, en masse vann. For enten så jeg ild, eller så jeg vann. Det liksom kjennetegn. Og så det da en trapp som går opp, og en dør som åpen. Og så ser du en glimt av himmelen. Og du har noe med dette her, det at du kan få lov å gå gjennom renselse, gå gjennom vann. Gå gjerne på vannet også, for det sånn det ser ut som det bølger. Du kan få lov å gå på vannet sånn at du kommer til denne trappen, hvor du kan få lov å komme høyere opp. Du kan komme et steg lenger med Gud. Ikke bare stå der hvor du men komme et steg lenger. Og kanskje, hvis du tøff nok, så løper du opp hele trappa, og så titter du inn den døra der, og så ser du hva han har for deg. For den døra åpen, og den for alle. Og når du kommer dit, så tror jeg han vil vise deg nye ting. Han ber deg om å komme høyere opp. Rens opp. Gå på vannet om du må, gjør det som trengs, og så begynn å gå noen skritt videre. Ikke stå der på stedet hvil, men gå noen skritt videre. Så nå går vi over i den biten før folk sovner her. Jeg ser det noen som trøtte. Ikke du. Ikke du. Men det noen som har kjørt langt og hatt lang arbeidsdag og så videre. Sånn. Så nå må vi for at de skal våkne. Vi har jo vekkelsesmøte, har vi ikke det? For at de skal våkne, og for at vi skal våkne, så går vi over i ettermøtebiten. Og dere som, altså det ikke noen her som ikke kjent med hvordan vi gjør det her, vi trenger ikke å instruere. Jeg vil at du skal komme fram innenfor Jesus, ikke innenfor noen andre. Jeg vil at vi skal ha tilbedelse, at vi skal ikke late som vi kan dette her, men faktisk stole på Jesus, at han skal berøre oss. Og så ser vi bare hva som skjer, tenker jeg. Vi bare overlater møtet til Jesus. Så først så kan dere reise dere, for det der så vi ikke så apatiske. Og så kan vi... Dere jo ikke det da, jeg tuller. Det tåler litt høyt. Det fredagskvelden tross alt. Vi har ikke begynt å drikke vin enda. Kanskje litt da. Hellige ånd. Jesus, takk for at du ønsker å bare møte folket ditt. Takk, Jesus, at du kommer aldri med fordømmelse. Du kommer ikke med bud, du kommer ikke med krav, men du kommer med denne invitasjonen. Du kommer med denne invitasjonen, kom hit, kom høyere, kom til meg, alle som strever. Du kommer, og du sier bare kom. Det var det du sa til Peter, da han satt i båten der og sa, hvis det deg, Jesus, da byd meg å komme. Jeg vet ikke hvordan han hørte deg over alle de bølgene og det der bruset og alt det bråket som det nok var. Men takk, Jesus, at han hørte ordet kom. Og på de tre bokstavene så våget han å gå ut av båten. Jesus, jeg ber om at når vi går ut av båten i kveld, så... Skal vi få kjenne at det holder? Takk, Jesus, at det jo faktisk sånn at hvis vi har lyst til å gå på vannet, så må vi komme oss ut av båten, og det vår oppgave. Du kommer ikke og henter oss. Vi må gå ut selv. Så Jesus, nå bare be om at den hellige ånd skal skru opp volumet. Jeg ber om at du skal berøre folk med hellige ånd og ild. Jeg ber om at du skal forløse gaver. Jeg ber Herre om at du skal løfte oss høyere opp. At når vi kjenner at oi, jeg egentlig på synkende grunn, så strekker du handa ut og så drar du oss opp. Og så blir du med oss over til den andre siden. Velkommen, Hellige Ånd. Takk at du har vært her hele tiden.
Nå vil jeg bare si at du så velkommen. Gjør akkurat hva du vil. I hvert fall etter min mening, og så får de andre stå for seg. Så i Jesu navn overlater jeg møtet til deg, Helligånd.